verre? Det er meg, kniven. Det er Tyrk Jens. Åh, har du glemt signalet? Ja, du vet... Ja, kom igjen, for svart ikke stå der ute midt på gata. Ja, jeg ble nødt til å rapportere til sjefen. Dette er ikke bra. Jeg beklager, kniven. Du skjønner at... Nei, ok, hold kjeft nå. Ja, vi er fulltallige nå, karer. La oss komme til saken. Ja, jeg skal komme til. Ok, her er tegninga. Okay. Studier den er godt, da. Sjefen vil ikke vite noe tull. Vi går gjennom slagplanen for siste gang. Tyrker Jens, har du ordnet det du skulle? Ordnet? Ja, visst, kniven. Alt er ordnet. Ok, da. Ja, da må jeg få se dem, da. Få... Ja, få dem. Si meg, er det bare sagflis oppi hodet ditt? Nøklene til bilen som du fiksa skal i stavere for, eller? Ja, visst. Ja, visst, her. Her var det. Ok, ja. Hva står den, da? I Åkerbergveien. Nei, faen, det er motsatt vei av det vi skal, jo. Ok. Venn. Tyrker Jens. Ja? Frem med handa. Nei? Frem med handa di. Ja. Nei. Venstre. Ikke høyre. Nå? Du er ikke Tyrker Jens. Det stemmer. Jeg er Knut Gribb. Mesterdetektiven Knut Gribb. Forbrytelse lønner seg aldri. En radioføljetong i 8 deler, bygget på den berømte Oslo-detektiven Knut Gribbs memoarer. Fullmektig Knut Gribb, helten fra 1000 eventyr, står foran sitt livs farligste sak. Den begynner en mørk høstaften i 1938, i et dystert hus nede ved Akerselven. Første del, I morderklør. Ja, så pokker er ikke Grib, da. Selveste døden himself, ja. Ja, pass på han, karer. Jeg skal se etter om han har noe jern på seg. Men se det. Ja, nå var han våbenløs. Og så døden. Og er Tyrker Jensen? I vår varetekt. Ja, skjønner det, ja. Hvordan gikk det for seg, da? Han forgiftet seg selv med en dose uren kokain. En konstabel fant ham og brakte ham inn. Ja. Hvordan fikk dere vite om dette møtet? Tyrker Jens lider av dårlig hukommelse. Han hadde tatt vare på lappen med beskjeden om dette møtet. Og jeg bestemte meg for å finne ut hva det dreide seg om. Ja, spaserte rett i fella. Ja, vi er ikke riktig tatt bak i vogn, vi eller døden. Ja. Det passet egentlig ganske bra, dette. Jeg tror sjefen skal bli fornøyd, ja. Yes, ja. Og hvilken sjef? Nei du, prøv ikke den med meg, politifullmektig Knut Gribb. Ja, ikke for at jeg spiller noen rolle forresten. Ser du den her? De kaller meg ikke kniven for ingenting. Nei, dette blir døden for døden, det. Jeg tror neppe det. Nei! Han knuste lampa! Ta han for pokker! Nå kommer vi, Grib! Fort! Ut gjennom den hemmelige døra! Tenn lykten, Brede! Det er gærent. Der forsvant dem. Ut på baksiden, Brede. Vi har ennå sjansen. Det ser håpløst ut, Grib.
Vi har undersøkt hele veien oppover og nedover elvebredden. Jerven og Arnesen lånte en båt og rodde rundt. Ikke spor. Reven har alltid to utganger, minst. Vi har antagelig en eller annen hemmelig passasje til et annet hus. Husene er nede ved Akerskjelven som et rotterede. Hadde det bare ikke vært for den elendige tåka. Hva tror du ligger bak dette her, Grip? Ingen annen senebredde. Det er det som er det fortvilte. Jeg fikk vite for lite. Hvordan ble du avslørt forresten? Jeg gjorde en feil, Brede. En feil som burde vært unngått hadde jeg vært en av disse geniale romandetektiver. Jeg reddet meg ut av en knipe for å gi dem mine egne bilnøkler. Men da jeg gjorde det, kom jeg uvilkårlig skade for å vise dem min venstre hånd. Og hva så? Venstre hånd til Tyrk Jens mangler en lillefinger, Brede. Jeg har hittil klart å redde min. Å, søren. Ja, ja, Grib. Det du vet. Selv de beste. Ja, hva gjør vi nå? Avblås reaksjonen. Dra tomhent tilbake. Ikke tomhent, Brede. Ikke helt. Jeg er sikret med dette papiret de studerte så ivrig. Det vil kanskje lede oss på sporet til den mystiske sjefen. Forbannede idioter! Du bør straffes for dette knivet. Nei, vær så stille, sjef. Ikke se på meg sånn. Det var ikke min feil, sjef. Det var den der idioten Tyrker Jens. Jeg sa jo til dere at vi ikke burde ta han med. Han kan gå på snø. Jeg sa for om det. Men du burde skjønt at Grib ikke var kommet alene. Det er ikke så greit, sjef. Jeg ble helt opphisset da jeg fikk vite hvem det var. Ja, og hadde han ikke vært så forbannet kjapp, så skulle jeg fint å sløye han i hvert fall. Din dumme, vesle knivstikker. Vel, skjedd er skjedd. Vi må endre våre planer. Jeg hadde håpet vi skulle gjennomføre dette uten at Grib fikk kjennskap til det før det var for sent. Men på den andre side, jeg gleder meg faktisk til å ta en liten dyst med Knut Grib igjen. Forkjølet, Brede? Nei, det er bare lufta her inne. Stina røyk. Har du sittet oppe hele natten? Ja, delvis i hvert fall. Og beklageligvis fortært noen pakker krammel. Og du da? Bløtkaken på justisen smaker like fortreffelig på denne tid av døgnet som ellers, skjønner jeg. Ja vel, Grib. Jeg vet du er skarp og gjør en dum bonde fra Toten. Men hvordan kan du se at jeg har vært på justisen? Med mitt kroppsvolum legger den ikke på seg av et enkelt stykke bløtkake. Forklaringen får du i kveld, om ikke før, av din kjære fru Brede. La meg bare antyde at ikke riktig hele kakestykket forsvant inn i deg. Noe av det ble igjen på slipset ditt, og din kone vil sikkert la falle en og annen bemerkning om det. Å, daggern. Var det så enkelt? Nå vel, har du funnet ut noe mer om problemene, Grib? Det er ikke så enkelt, Brede. Men noe vet vi. Vi kjenner ikke sjefen, men vi kjenner noen av medlemmene i banden. Ulf Ottersen, kalt Kniven, ransmann og morder. Eddie Vindahl, kalt Rotta, fasadeklatrer og låsekspert. Finn Skau, kalt Kubeine, skapsprenger. Er for øvrig stikkbrev utsendt. Ja, ble sendt ut i går kveld. Men karen er sikkert under jorda nå, vet du. Nå vel. Men sammensetningen av folk tyder i hvert fall i retning av et planlagt kupp med innbrudd i et hus. Og huset er sannsynligvis det som er gjengitt på denne tegningen. Det var den de studerte i går. Ja, visst. Dette her må være en plantegning av et hus. En av disse moderne funkisvillaer, vil jeg tro. Ja, det kan tyde på at kuppet skal settes inn et eller annet sted på Volvat eller Smesta. Det er i hvert fall en mulighet, ja. Men hvilket hus? Det er mange å velge mellom oppi der. Det er en mulighet for å finne ut det, hvis vi kan få tak i arkitekten som tegnet det. Sørg for at Jerven får en kopi av dette øyeblikkelig, og la ham ta kontakt med den norske arkitektforeningen. De kan muligens føre oss på sporet. Ja, vel, Grib. Han skal få det straks. Men jeg kom for å fortelle deg at Tyrk Jens nå er overført fra fengselssykehuset til arresten her på nummer 19. Legen mener han kan avhøres om en times tid. Ypperlig. Det skulle undre meg om det ikke var mulig å få hull på ham. Det er kanskje annen etterforskning overflød. Kom inn! Slipp meg! Nei, men slipp meg, sier jeg. Kjenner fullmakten. Nå, er det deg, Fille Klara? Nå da, Sundby, hva galt har hun gjort? Nei, ingenting, så vidt jeg vet, herr fullmektig, men jeg ble kalt bort av en telefon. Det var noen slags misforståelse forresten, og da jeg kom tilbake, sto hun utenfor døren deres. Ja, så.
Og hvorfor gjorde du det, Klara? Nei, men dere kjenner av meg, fullmakt. Jeg gjør aldri noe gærent. Jeg vet jo det at dere så godhjertet og snill og kjennere som dere, så aldri sier nei til å hjelpe en fattig stakkare. Så altså, var jeg så i nøden der, skjønner dere. Hadde ikke så mye som tentaken suppe på dampkjøkken en gang, og så tenkte jeg at døden er... Jeg mener Grib, ja. Han er slik en fin herremann og godhjertet, snill og generøs. En riktig gentleman, han vil... Ja, takk. Det er nok, Klara. Se her. Her har du en femmer. Men du får slutte med å labbe rett inn her på denne måten. Dine hensikter kunne bli misforstått. Ja, men der er vel ingen som vil tenke slik om fullmakt, da? Det er nok, sa jeg. Nå kan du gå. Og sørg for at pengene blir brukt på dammkjøkkenet, da, og ikke hos Gaukepeter. Oi, ja, kan jeg skjønne det, ja. Ja, tusen takk, Sigurdsson, og pris, ære fullmakta. Er som jeg alltid har sagt, ja, det er... Ja, de får bli med meg, de der, fru. Kom, så. Ja, vi ble avbrutt. Ja. Tyrker Jens kan avhøres om en time, sa du, Brede. Riktig. Nå vel, vi får se om han kan føre oss til den mystiske sjefen. Ja, dette smaker av velorganisert bandevirksomhet. Ja, de moderne tider har kommet hit også, Brede. Oslo er blitt en ren storby. Vi blir mer og mer lik Chicago for hver dag. Ja, men det er ikke så mange som klarer å danne og lede en svær bande. Har du tenkt på... Om det kan være noen av våre gamle kjenninger? Ja, visst. Det er en profesjonell klo å merke her, Brede. Og hva mer er... Jeg føler at denne mystiske lederen ikke er langt borte. Tyrker Jens er overført til arresten på nummer 19. Det var selveste Brede som sa det. Du har 20 minutter på deg. Du vet hva du har å gjøre. Godt. Så sett i gang. Hva er det dem, fullmektig Grib? Ja, jeg vil snakke med Tyrker Jens. Hvor sitter han? Ja, følg meg, fullmektig. Takk skal de ha, vakt. De kan gå tilbake til vaktrommet. Jeg skal ta meg av denne mannen alene. Ja, vel, fullmektig. Bare bli sittende, Tyrker Jens. Det skal være fort gjort. Jeg skal bare gi deg denne. Nå er fullmektig Grib, er de ferdig? Tyrker Jens? Hei! Tyrker Jens! Herregud. Ja, hva er det som foregår her? Fullmektig Grib? Ja. Tyrker Jens er død. Og det var de som drepte ham.